Her er Ryvarden fyr. Her er liksom den eneste kryssingen når du går her forbi Bloksen og går rundt og inn til Haugesund. Men i dag er det jo nydelig vær. Og der var det mange mellom fyret og huset. Her står da Sveio Drill, må vi regne med, og her står Margrethe Vikse og Elisabeth Vikse og vinker med norske flagg, og dette er Sveios beste vestkant, som de sier, Ryvarden fyr. En stor og trivelig gjeng har samlet seg. Ser ut som det er Sveio 4H også. Det er jo en sånn firkløver. Og her står de virkelig og... Oi, de har... Hva slags uniformer? Det så nesten ut som de hadde sånn nonneuniformer. Nonneuniformer. Det er Sveio Drill. Margrethe Vikse og Elisabeth Vikse vifter med norske flagg. Og Sveio Drill som har sølv i EM. Og vakre Ryvarden fyr. Så mange fine damer har ikke vært på Ryvarden fyr på mange år. Aldri. Tror jeg. Jeg kan jo gå og så dundre over de der utifra. Så du får en drilltropp i 360. Ingenting er som en drilltropp i 360-kamera. Vi skal... kommer att och visar dig en Ryvarden fyr här ytst i havet för leden svinger in mot trygge Haugesund och Smeasundet. Vi er på vei mot Haraldshaugen og innbarn fra Haugesund, Smeasundet. Det var flott på Ryvarden fyr i dag. Det er jo en tøff strekning å krysse ute ved Bloksen. Det finnes jo tragiske historiske dømer på det. I dag er det nydelig vær. Ytterst på Sveios beste vestkant. Før vi nå... skal inn til Haugesund. Det skulle ikke forbause meg. Og her ute på sletta var det, altså ved Bloksen var det jo da sleipene gikk på grunn. I dag er det nydelig vær, vakre Sveio. Hvis du sveiper litt innover, så er det den nydelige skjærgården. Du kan kjøre rett frem. Hvis Erik kan kjøre kamera innover, så ser du den skjærgården som er innover mot Sveio her. Nydelig, trange, små viker og flott kulturlandskap blandet med skjærgård og hytter. Og vi skal vel mot Haraldshaugen og Haraldsstøtta, som er en monolitt som står her rett i utkanten av Haugesund, Sillabyen Haugesund, som nå kanskje vel så mye er offshore- og oljebyen Haugesund. Med hvor er den? Der. Går kanskje ruta vår der. Der også. Ja, vi tar strandkanten. Det er det de er vant med at folk kjenner til Haugesund.
Det var ikke så lett å se. Jeg tar meg en liten runde rundt, men det var et flott platå de har bygd seg nå. Ser ut som, man får legge ut bilder på hashtag fly med oss, et fantastisk flott sånn badestampanlegg. Det må jeg si. Og to helt like hytter. Det er sikkert et eller annet, men det kan legge ut bilet til. Det er en gammel kanonstilling som har blitt gjort om til et spa. Svejo spa. Der på Veslafyret står det noen, og så følger vi. Du kan jo kjøre over den der, der de øver med sånne redningsbåter. Og så inn til Haugesund. Vi kjører pent og rolig forbi og vinker. Her er det nok ikke så mye aktivitet. Vi kan jo svinge forbi, men det ligger i alle fall en sånn der teststasjon som sikkert alle som jobber i Nordsjøen må gjennom. Rett frem her klokka 12. Der de tester sånne redningsbåter som de slipper ifra oljeplattformer hvis noe skulle skje. Her var kanskje Truls. Skal ikke få... Så går vi mot Haraldsstøtta. Monolitten ved innfarten til Haugesund. Så skal vi gjennom Smeasundet. Forbi Haugesund stadion, der er det masse folk, og ut til Harald Hårfagre sin gard, før vi skal lande på Karmøy, Haugesund lufthavn. Det er litt forsinket, men du får jo se mye mer da, når vi flyr mer. Jeg skal vise deg en støtte, for jeg var i Haugesund mange ganger, og det er veldig fint å jogge utover her. Jeg skal bare holde kysten, tenker jeg. Her er det veldig mange gründerbedrifter som har slått seg opp på spesialteknologi, alt fra undervannsroboter til avansert software, til avanserte presentasjoner og messedisplay, og... Det er en by som er tuftet på olje og sild. Sild bygde byen før store sildfiske, bodde nesten ingen her. Men så kom da sild, og da ble det fart på Haugesund. Masse industri.